AT-mesterskapet på ski er avviklet ved Sandvika. Mesterskapet hadde samlet alt i alt om lag 500 mann. ATs general Frølik Hansen var til stede ved åpningen. Langrennet gikk fra Valder skole. Her fikk en den sensasjon at menig AT-mann Nyborg fra Mesnalien på utmerket tid plasserte seg foran samtlige av storfavorittene.